Hei, Neumann her, med nok et sykt bra tilbud. Ja, ikke bare ett, for denne uka får du DM-en vår i posten med mange sykt bra tilbud. Som Alta-skifer mediebrudd til kun 359 per kvadratmeter, sykt bra priser på varer fra Keboni, og konkurranse der du kan vinne steinprodukter til en verdi av 20 000 kroner. Se etter DM-en vår og få inspirasjon til utområdet ditt. Rett og slett, sykt bra!